I Norge finnes det 400 000 små og mellomstore aksjeselskap. Hvert enkelt av disse selskapene må føre sitt eget register over hvem som eier aksjer i selskapet, og hvor mange aksjer de eier. Aksjeeierboken skal oppdateres når aksjer skifter eier, og når selskapet har registrert endringer i aksjekapitalen. Hvem som helst kan be om innsyn i aksjeeierbok, men en må i dag henvende seg til hvert enkelt selskap for å få informasjonen. Det finnes i dag ingen løsning som gjør det mulig å hente ut eierskapsinformasjon i sanntid, og som omfatter alle aksjeselskap. Mange har lenge ønsket seg mer åpenhet rundt eierskap i aksjeselskap. Brønnøysundregistrene tror at nøkkelen til suksess ligger i et samarbeid mellom privat og offentlig sektor, og vi har nå tatt frem første versjon av en teknisk løsning som vil gi denne åpenheten. I dag fører mange aksjeselskap sin aksjeeierbok i et regnskapssystem eller fagsystem. I fremtiden vil selskapet kunne automatisk publisere eierskapsinformasjon og endringer fortløpende fra fagsystemet til Brønnøysundregistrenes løsning. Selskapet vil ikke få noe ekstraarbeid, da alt skjer under panseret til fagsystemet. Aksjeeier vil på en enkel måte kunne dokumentere for omverdenen at den er innført som eier i aksjeeierboken. Og alle som har behov for å nøste i eierskapsstrukturer jubler. Gamle drømmer kan nå oppfylles på en utradisjonell, men tillitsvekkende måte med vår løsning. Les mer på beta.brreg.no. Brønnøysundregistrene for tillit og fornyelse av samfunnet. Denne sesjonsdelen. Jeg må forklare litt, og det er at denne kom litt sent inn i programmet. Og det er for at komiteen pleier å ha det sånn at vi har et tidsaktuelt tema. Og som noen av dere hørte i går, så var jeg veldig opptatt av kompetanse og håpet å få det inn. Og så var det noen som visket om denne prosessen og det som nå skjedde. Så da henviste oss til dere, og så tok dere stafettpinnen derfra. Det stemmer, Jens. Vi sitter jo da i programrådet og har diskutert hva vi skulle ha i år. Og det var jo sånn at dette her bare kom og feide mye annet av banen da, med den oppmerksomheten det har fått i nyhetsbildet i Norge i det siste. Og i tillegg til å sitte i programrådet så jobber jeg i Brønnøysundregistrene, og vår visjon i Brønnøysundregistrene det er jo å jobbe for tillit og fornyelse av samfunnet. Og i dag så i den sesjonen her så vil jeg tror vi vil adressere begge deler egentlig. Og tillit det er jo da grunnmuren i det norske samfunnet. Og for å opprettholde den tilliten så er det behov for åpenhet og god tilgang på informasjon i sanntid. Og vi har i flere år utforsket det mulighetsrommet som er rundt det å kunne gi umiddelbart innsyn i aksjeeierinformasjon. Og i den sesjonen her så får vi straks møte fagdirektør i Brønnøysundregistrene, Sverre Hovland. Med seg på scenen så står han sammen med utvikler og kollega Øyvind Hatland, og også daglig leder i Symfoni AS, Jon Ramby. Sammen så vil de vise oss resultatet av et innovasjonsprosjekt. Og vi får også en panelsamtale. Her kommer det til å møte mange spennende deltakere, som mangeårig stortingsrepresentant og tidligere finansminister, nå selvstendig næringsdrivende, Siv Jensen. Dere får også møte Tarjei Ler Salvesen, som er forfatter, gravejournalist, og også prosjektleder for verktøyet innsyn.no, som drives av Faktisk redaksjon. Med oss så har vi også David Norheim, som er avdelingsdirektør i Brønnøysundregistrene, og panelet det vil ledes av Kristine Aasen, som er kommunikasjonsdirektør i Brønnøysundregistrene. Det er litt av et knippe vi har samlet her. Det blir veldig bra, og da tenker jeg vi bare skal gi ordet over til Sverre Hovland. Kom igjen! Tusen takk. Det er veldig hyggelig å være her. Og det er veldig hyggelig for å komme hit igjen. For vi var her faktisk i 2019 også og pratet litt om det samme. Og så har vi gått noen runder til og utviklet mer, og nå er vi mye, mye nærmere målet. I filmen så blir dere introdusert for Brøk. Brøk er Brønnøysundregistrenes økosystem for eierskapsinformasjon. Det vi presenterer i dag er et resultat av et innovasjonssatsing.
Vi har utforsket hvordan ny teknologi i kombinasjon med tradisjonell registerløsning kan oppfylle drømmen om oppdatert eierskapsinformasjon i sanntid. Og som alle brøker, så har også vår brøk to elementer. Vi har en publiseringsdel, og vi har en innsynsdel. Vi skal i den første delen av denne sesjonen ta dere med på den samme reisen som vi viste i filmen, men i motsatt rekkefølge. Da skal vi si velkommen til betabreg.no, vår kreative lekeplass. Bli med og skap fremtidens register. Det er nettopp det vi utforsker her. Vi har laget en innsynsløsning for brøk. I kombinasjon med data for vårt åpne virksomhets-API, så viser vi informasjon om Symfoni AS, den informasjonen som er registrert i foretaksregisteret og enhetsregisteret, hvem som har roller i selskapet, Jon Ramvi, hvilke registre det er registrert i, og vi har nå også kan vise hvem er det som er aksjeeier i selskapet. Og i Symfoni så er det tre aksjeeiere. Jon, Stein og Robots Will Take Over the World AS. Denne informasjonen her er utrolig viktig for veldig mange. Men det er også viktig for selskapet selv. For selskapet og Jon har ansvar for å finne ut hvem er sine reelle rettighetshavere. Og det første stedet Jon må starte er faktisk i sin egen aksjebok. Og se, ja, hvem er mine aksjeeiere? Er det noen som eier mer enn 25% i selskapet mitt? Og når det er slik som det er et selskap som eier aksjer i et selskap, ja, så må en begynne å undersøke bak det selskapet igjen for å finne reelle rettshavere. Denne innsynsløsningen som vi viser her bygger på gjeldende regelverk rundt innsyn i aksjeboken. Aksjeboken skal være åpen for alle, men du må gå til selskapet. Som en liten kuriositet så kan jeg nevne at jeg var 10 år gammel det året forskriften trådte i kraft. Og mens jeg utvilsomt har endret meg i løpet av disse årene, så er forskriften helt uendret. Og for ikke dere skal sitte og fundere for mye på dette regnestykket, så er jeg 56 år, så det vil si at forskriften er 46 år gammel. Nå skal jeg overlate ordet til Jon Ramvi, som er styreleder og dagleder Symfoni AS, som skal ta oss med gjennom denne prosessen i fagsystemet. Tusen takk, Sverre. Mitt navn er altså Jon Ramvi. Glem meg, Sverre først. Mitt navn er altså Jon Ramvi, og jeg driver denne lille startupen Symfoni. Så jeg får gleden av å være første til å teste en løsning og legge inn dataene her. Så jeg skal vise hvordan dataene havner inn i denne innsynsløsningen. Fordi da bruker jeg da et fagsystem som sender dataene til Brønnøysundregistrene. Så da har vi lagt en liten video som viser prosessen. Så kommer jeg her. Og det jeg gjør da, er at jeg registrerer meg på FXC-fagsystemet. Så jeg speeder dette litt opp og skjuler litt informasjon. Og det som er viktig her er at jeg identifiserer meg selv, slik at plattformen vet hvem de opererer med og snakker med, og at dette er sikre og trygge data. Så skal jeg legge inn selskapet mitt, og her har FXC da hentet ut data fra Brønnøysundregistrene, og jeg kan velge den fra listen. Den har funnet at jeg er dagleder og styreleder i dette selskapet, og fortsette. Så henter FXC ned dataene fra sist innsendte aksjonæroppgave. For som jeg godkjenner denne avtalen. Så henter de den ned, så jeg slipper å føre inn aksjeboken. Men det mangler noen informasjon fra dataen fra skatteetaten. Så der ser du det står «missing information» på siden. Så her skal jeg da fylle inn den informasjonen, slik at det er en fullverdig aksjebok. Ting som fødselsnummer, adresse og så videre til aksjonærene.
Så det har jeg også tatt å speede opp litt, for det ikke så gøy å se på at jeg fyller det ut. Men vi må gjennom det like fullt. Så her legger jeg inn data for hver aksjonær. Og har med det en fullverdig aksjeibok som jeg lagrer her. Så kommer det morsomme. For så kan jeg ta og sende dette til Brønnøysundregistrene. Sånn at denne dataen er offentlig tilgjengelig, som dere så i innsynsløsningen. Dette gjorde jeg da i går, tok opp, sånn at vi ikke fikk noen demoproblemer. Så har det seg sånn at vi er tre aksjonære selskap i dag, men vi hadde en generalforsamling i vår, hvor vi tilbudte å innløse aksjene, det vil si at selskapet kjøper tilbake aksjene fra aksjonære som ønsker det. Og det ønsket to av aksjonærene, og etter en kort saksbehandlingstid i Brønnøysundregistrene, så ble det vedtatt i går, sånn at jeg har muligheten til å oppdatere aksjeboken min, så dette ligger ute. Så da kan vi vise hvordan jeg da oppdaterte dette i systemet, sånn at innsynsløsningen, som ligger live, er oppdatert. Hvis du kjører video 2. Så her ser jeg ligger en notification. Her er de hentet inn i FXC at det skjedde en endring i går. Så da tar jeg og går inn i aksjeboken og legger inn denne kapitalendringen. Så legger jeg inn datoen for generalforsamlingen, som var tilbake i juni. Fyller inn at det er 14.880 aksjer som er blitt innløst, som derfor man skal kjøpes tilbake, og velger her da at det er innløsning av aksjer som skal gjennomføres. Så velger jeg hver enkelt aksjonær og setter det nye aksjeantallet. Så dette er det samme som å oppdatere aksjer i boken sin i et rettssystem. Her kan jeg se endringene mine. Men som alltid så ønsker jeg da å gå tilbake til denne forsiden, dette dashbordet, se den nye aksjeboken, endelig helt alene, og muligheten da til å sende disse endringene til Brønnøysundregistrene. Åpent for alle til å se til enhver tid. Og med det så er dere sikkert interessert i å vite hva som foregår under panseret her, bak denne blå knappen. Og for å fortelle det, så er neste taler Brønnøysundregistrenes fremste blokkjedeutvikler, Øyvind Hatland. Yes. Ja, tusen takk for det, Jon. Da skal jeg fortelle dere litt om hva de forskjellige elementene i brøk består av, hvor denne informasjonen er plassert hen på blokkjeden og off-chain, og hvordan disse komponentene funker sammen. Så da skal vi tegne litt sammen på scenen her. Og dette er litt spennende, fordi jeg som har dysleksi, det er akutt fare for at jeg skriver feil. Men vi får bare leve med det sammen. Så hvis jeg skriver feil, så vil jeg ikke høre noe om det. Altså. Bare så det er sagt. Så her er det jo den klassiske løsningen som vi har i dag, med et fagsystem som publiserer informasjon til Brønnøysundregistrene. Så satt vi i innovasjonsprosjektet og tenkte, hva er de andre måtene vi kan gjøre det her på for at fagsystem deler informasjon direkte med sluttbrukere, med andre der ute. Så da tenkte vi at vi kan lage et nytt element. Vi bruker blockchain for å publisere det her, sånn at fagsystemet bruker dette direkte. Skriver vi blokkjede her, fordi vi er på norsk konferanse. Og så er jo dette knyttet sammen, sånn at fagsystemet snakker med blokkjeden gjennom en løsning som vi har lagd, så de slipper å kunne noe om det, men det er fortsatt dem som gjør det. Og så har vi en link mellom blokkjeden og Brønnøysundregistrene. Da kan vi se litt på, så det er de tre komponentene dette systemet består av. Så er det hva informasjonen ligger hvor. Da har jeg forberedt litt her. Så vi ønsker ikke å lagre personinformasjon på blokkjeden. Så derfor lagrer vi den informasjonen hos Brønnøysundregistrene, mens resten av denne informasjonen vil ligge ute på blokkjeden.
på den blokkjeden, og så lagrer vi, der ligger informasjon om hva aksjeselskapet hva det heter, orgnummer, all den type historikk, og så ligger det i tillegg informasjon om aksjeeiere her ute. Og for de aksjeeierne, så lagrer vi bare en sånn dømme-ID, en liten link, som vi kan ha sånn unik identifikator, som vi kan se hvem er denne her posten knyttet til. Så lagrer vi det samme, og den forsvant AS, du og du. Tekst. Da lagrer vi det samme hos BR, og da lagrer vi den sammen med hvem denne informasjonen er. Så da kan vi tenke at dette her, det knyttet sammen, sånn som dette. Så, hvem skal ha lov til å opprette disse aksjeeierbøkene, og hvor skal dette ligge? Skal jeg zoome litt ut? Nå må vi tegne sammen. Denne her, den opprettet av fagsystemet. I tillegg, for at vi skal kunne gi tillit til det her, for at du skal kunne stole på det som ligger på blokkjeden, så har da vi laget et register i tillegg ute på blokkjeden, som opprettet av Brønnøysundregistrene. Der har vi en whitelist, altså en liste med hva slags fagsystem er det som har lov til å publisere denne informasjonen. Så vi kan styre tilgangen, sånn at vi vet det er den fagsystemen som har sagt de er compliant med dette systemet, som har tilgangen. Og da er det jo fagsystemet som pusher dette fra denne aksjeselskapet og publiserer dette til registret. Publiseres av fagsystemet. Flyten i det her, da, og det som er litt annerledes enn et klassisk register, det er at fagsystemet sender jo den informasjonen direkte til blokkjeden. Deretter så tar de den informasjonen og sender den videre til Brønnøysundregistrene med hva har de publisert ute. Så nå er det fagsystemet som har full kontroll og full styring på den informasjonen, og den kommer direkte ut. Yes. Det var det jeg hadde tenkt å si. Takk for praten. Da er det over til deg, Sverre. Tusen takk, Øyvind. Hvis dere leter under her, så vil dere finne noen lommebøker. Den som leter, den finner. I og med at dette er også et av temaene på konferansen. Og så som Øyvind sa, et av poengene her er det at vi bruker dømme-ID. Og det er ikke slik at vi gir en dømme-ID til en aksjeeier. Altså si at du har en unik dømme-ID. Men du har en dømme-ID for hver enkelt aksjepost du har. Det gjør at det er mulig å lage differensierte innsynsløsninger. Hvis vi får opp skjermen, takk. Slik så aksjeboka ut når jeg gikk av scenen i sted. Hvis vi nå oppdaterer den. Så ser vi at informasjonen som ligger i innsynsløsningen er endret. Med andre ord. Her har vi muligheten til å kunne komme et langt skritt nærmere sanntidsinformasjon om aksjeeiere. Jeg synes det fortjener en applaus. Altså, vi viser at sanntidstilgang til informasjon kan gå fra å være en drøm, en gammel drøm til og med, til å bli en realitet. Hvem som skal ha tilgang til informasjon og hvor mye informasjon som skal være tilgjengelig i en slik løsning,
Det er en politisk beslutning. Innovasjonsteamet rundt Brøk tror uansett at løsningen vil kunne understøtte fremtidens regelverk rundt åpenhet om aksjeinformasjon. Som innovasjonsprosjekt så er Brøk særdeles vellykket. Vi har vist frem et økosystem, en spiren til et økosystem. Basert på at norske aksjeselskaper via fagsystemet selv står for publisering av sin eierskapsinformasjon på en måte som skaper transparens og sporbarhet rundt eierskap. Som bruker Brønnøysundregistrene som tillitsskaper, som Øyvind viste. Og som benytter et sentralt koblingsregister til å ivareta identitetsforvaltning, personvern og differensiert innsyn. Hvor fort dette økosystemet kan vokse, er bunn og grunn opp til politikere og departement å bestemme. Legg til at Brøk kan adopteres av andre land og tilpasses nasjonal lovgivning. Da snakker vi stort potensial. Takk for at vi har fått lov til å dele vår drøm med dere. Og da tenker jeg at vi skal sette over til panelet. Tusen takk, Sverre. Jeg likte drømmen din veldig godt. Ja. Og det må være lov å drømme litt. Men jeg har ikke drømt om at jeg skulle moderere Siv Jensen i en panelsamtale. Men her er vi. Hjertelig velkommen til oss. Det som kanskje ikke ble sagt innledningsvis, det er at det kan stilles spørsmål til oss i appen. Det skal jeg følge med på slutten. Men først av alt så vil jeg si gratulerer til samarbeidet Brøk, som har klart å vise et stort mulighetsrom. De har jobbet hardt for å få til dette, og samarbeid har jo vært nøkkelen. Men du, Siv, har jo sagt i medien i det siste at du er litt Bambi på isen. Du har gått over i et nytt yrke som investor, og har jo sett potensialet i drømmen vår. Og sett fra et investors perspektiv, hva tror du denne samtidsinformasjonen om eierskap kan bidra med? Bare si at jeg synes det er litt artig å få lov å være her som kanskje Norges mest uerfarne investor. Det kunne vært mange andre som skulle stått her og fortalt, men nettopp fordi jeg er så uerfaren, så er det også veldig lett å skjønne behovet for trygghet for en investor. Og det er rett og slett sånn at når man skaper samtidsinformasjon, så skaper det større trygghet rundt en investeringsbeslutning. Fordi det handler i realiteten om tillit, og det handler om man har tro på eller ikke tro på det selskapet man potensielt kan investere i. Så det er klart, jo mer åpenhet det er rundt et selskap, jo mer tillit bygger det selskapet. Og det i seg selv, altså innsikt og kunnskap, er kapitalutløsende for selskapene. Sånn at dette er bra bare for et investorståsted, det er bra for selskapsståsted, men det er også, som min tidligere erfaring som politiker, så er det bra fra et myndighetsperspektiv, fordi det skaper større kontrollmuligheter, og det skaper større åpenhet. Og det gjør jo noe med allmennhetens tillit til alle de debattene som vi tross alt har vært vitne til en stund nå. Det svekker tillit, at man tror at det er noe sånn shady greier som foregår, og det er det jo ikke nødvendigvis. Det er bare at man opererer på en veldig utdatert teknologi, eller det er ikke teknologi i det hele tatt, det er utdatert. Det er en, ikke sant, aksjeeierbøker, plikter å være på et hovedkontor. Det er jo regelverk i dag. Ja vel, vi lever altså i en veldig gjennomdigital tilværelse, men dette området har man altså ikke klart å gjøre noe med, og jeg klarte det heller ikke. Det må jeg være veldig tydelig på. Jeg hadde ansvar for å gjøre noe med dette i nesten 7 år. Gjorde, fikk ikke gjort det. Og derfor så er det jo ekstra gøy å nå kunne stå på andre siden av bordet og være med på å presentere en løsning som vil revolusjonere dette. Skape åpenhet, skape tillit, skape trygghet. Så jeg synes dette er kjempebra. Veldig bra, Siv. Og det er jo... Ja, en player så fint å få.
Og Sverre tok jo også opp det internasjonale perspektivet her, altså både for denne løsningen, eller dette innovasjonskonseptet, som vi kan kalle det, ligger jo ute åpent på GitHub. Så det er jo også mulig for andre å ta tak I kildekoden og utforske den. Men sett fra investorens ståsted, så vil jo dette også kanskje kunne bidra til økt konkurransekraft internasjonalt. Ja, definitivt, fordi det jo sånn at mange investorer, kanskje særlig en del store, altså ventureselskaper eller store family offices eller fond for den saks skyld, vil jo ikke være bekjent av å være investert med, la meg si, en Putin-vennlig oligark eller et eller annet sånt. Så det klart at klarer man å utvikle dette fra et norsk ståsted I første omgang, så vil det jo veldig raskt komme en internasjonal etterspørsel etter å få dette få tilgang til dette også, men det vil jo I hvert fall initielt være en stor konkurransefordel for norske selskaper. Mm. David, du har jo du leder forretningsutvikling hos oss og har jo satt I gang arbeidet her. Og hva tenker du om det samarbeidet som har vært, og hvorfor det så avgjørende for oss å ha med fagsystemene? Ja, I Brønnøysundregistrene har vi historisk hatt en veldig bevisst tilnærming til at vi henter informasjon fra der kilden oppdateres I utgangspunktet. Det skaper kvalitet, som igjen gir automatiseringsmuligheter, som igjen gir kort saksbehandlingstid og strukturert informasjon som man kan da tilgjengeliggjøre åpent videre. Så dette har jo vi gjort med regnskapssystemer som kanskje det beste land I verden. Har vi nå 99% innrapportering via fagsystemer. Og det gjør vi også med selskapsetableringer og andre. Så denne offentlig-private samarbeidet som vi har I Norge, den dreier seg veldig mye om at vi faktisk bruker dataene der de kommer fra. Skatteetaten selvfølgelig har gjort dette også veldig bevisst I forhold til skattemeldingen som vi snart har glemt finnes. Men akkurat av dette området her, ikke sant? Her, man kan godt si at det har vært mangel på fagsystemer. Det ser vi jo nå at det begynner å skje noen endringer på. Men her, dette da et område som ikke har vært så mye fokusert på, mens vi har jobbet med både data fra lønnssystemer gjennom avordningen og regnskap og så videre, så akkurat dette med eieforhold, det har vært en nøtt I mange år. Men for oss så det viktig da å samarbeide med både innovatører I innovasjonsfasen med startups og fintech-selskaper, men også med de bredere lagene av finansnæringen når vi skal rulle ting ut, som vi gjør for eksempel med dette digitale selskapsetableringen. Vi ikke der I dette samarbeidet enda. Til det det noen steg. Men vi demonstrerer nå at dette fullt mulig. Hva har dette samarbeidet gjort for det selskapet du har valgt å investere I, Siv? Altså, vi så jo nå på introduksjonen her, da brukte man FXC som fagsystem for å gjennomføre de transaksjonene. Og FXC jo en hva skal jeg si, innsikts- og transaksjonsplattform hvor hele ideen å tilføre kapital og kompetanse til innovative selskaper. Det jo den spennende reisen jeg en del av, men nå fikk vi også teste hvordan fagsystemet kan rapportere inn til Brønnøysund. Det klart at hvis man får dette til helt sømløst, gjennom alle tilgjengelige fagsystemer. Altså, det skal jo ikke være noe monopolvirksomhet for, ikke sant? Det skal være alle eksisterende fagsystemer skal kunne, I hvert fall når de godkjent, rapportere inn til Brønnøysund. Og med andre ord, vips, så har du en løsning som skaper en enorm forenkling da, for selskapene, for myndighetene, for, og for pressen I for seg, som skal gjøre jobben sin med å ettergå at det ikke skjer ting som ikke burde skje. Så jeg synes dette her rett og slett strålende fordi du tar bort byråkrati du tar bort noen hindre for at I dag det jo ikke sånn at du nødvendigvis lett kan få tilgang på informasjon om hvem du eventuelt investerer sammen med bare ta et eksempel, nå det jo kjent at jeg har investert I FXC fordi vi har hatt medieoppmerksomhet på men hvis det ikke hadde kommet frem så kunne jo jeg I teorien da har solgt aksjene mine I FXC I desember før innrapportering til myndighetene, så hadde ingen visst at jeg hadde vært aksjonær I det selskapet. Og det jo litt av dilemma, særlig på det unoterte markedet. Ikke sant? 400 000 selskaper. Ingen vet hvem som eier, hvem som aksjonærer, hvem som har investert.
Ja, jeg mener at det vil være veldig bra for alle at den informasjonen blir mer tilgjengelig gjennom et verktøy som nå Brønnøysund har utviklet. Ja, og det er fint at du tar opp det, for pressen har jo gjort et veldig godt stykke arbeid det siste året, synes jeg. Det har vært mange gode artikler om hvem som egentlig eier Norge. Det vet vi ikke, med sikkerhet, i samtid. Vi har en liten anelse en gang i året, men vi vet ikke med sikkerhet i samtid. Og du, Tarjei, du har jobbet med dette over lang tid, og det som jeg synes er litt fint at publikum får høre, det er litt hvordan pressen jobber når de lager disse artiklene og behovene dere har. Og det er jo litt av grunnen til at vi velger å kjøre dette innovasjonsprosjektet og få litt oppmerksomhet rundt det. For da kommer jo behovene opp, og så kan vi kanskje justere litt og gjøre dem enda mer relevant. Så si litt om hvordan dere jobber, Tarjei. Ja, eierskap har vært på dagsorden i veldig mange år i pressen, men det skjedde noe i sommer. Det var noen veldig dyktige, ambisiøse sommervikarer i E24 som hadde en idé. De ville undersøke eierskapet i aksjer til medlemmer av regjeringen. Og de begynte å publisere disse første artiklene i juli om Borten Moe, som dere kanskje husker. Og så kastet resten av pressen seg på, og det har blitt mange saker siden, og jeg skal ikke stå og ramse de opp. Men noe av det som er viktig her, det er å forstå hvordan jobber man med en sånn sak. Vi har ikke kunnet bruke Brønnøysund godt nok, sånn som det har vært, så pressen har brukt Skatteetatens aksjonærregister. Det var en lang kamp for i det hele tatt å få innsyn i det, som journalist Vegard Wendel kjempet i mange år, og nå bruker vi det mye, og Dagens Næringsliv har tilrettelagt et produkt basert på Skatteetatens aksjonærregister, som gjør at vi kan søke på tvers. Så når de da blir nysgjerrige på Borten Moe, så søker de på person, og så spør de hva alle selskapene han eier i. Og dette er veldig, veldig viktig for å forstå hvilken behov vi har inn mot dette. For det er ikke så ofte vi nærmer oss selskapene på samme måte som en investor gjør. Du spør, kan jeg investere her? Havner jeg sammen med en Putin-venn? Men jeg undersøker han Putin-vennen. Og jeg er interessert i alle selskapene som den Putin-vennen har gått inn i, og hvilke styremedlemmer han prøver å pushe inn i styrerommene. Så jeg trenger å søke på tvers. Og jeg trenger å kunne hente ut den informasjonen jeg finner i et oversiktlig regneark for å gjøre mer analyse på det. Og aller helst så ønsker jeg meg i fremtiden i hvert fall et system, ikke to, ikke et to-statssystem for verdipapirsentralen og de unoterte, men en enstatsløsning for eierskap, slik at jeg kan spore den Putin-vennen som jeg driver og undersøker. Det er veldig mye å juble for her, men filmen sa at alle jubler, og jeg har sånn nøkterne sørlendinger som sier jeg er forsiktig optimist. Vi har å gjøre med politikere som nå er 8 år på overtid i forhold til stortingsvedtaket om å ordne dette her. Det jeg håper er jo at vi kan få til 2 ting nå. Jeg håper for det første at vi kan få et go fra myndighetene og noen penger på bordet, en tydelig bestilling. Så håper jeg på 1 ting til fra dere. Når Digitaliseringsdirektoratet lagde e-innsyn, så inviterte de med oss som superbrukere for å teste systemet, for å utvikle innsynsløsningen. Dere har holdt på i alle disse årene uten å snakke med oss. Dere sier dere har tenkt på oss, men hvilke behov vi faktisk har, og hvordan vi responderer på det dere lager, det har vi ikke egentlig snakket om enda. Det er på høy tid. Det er vi enige i, det er på høy tid, og det skal vi gjøre noe med. Men også sett fra demokratisk ståsted, altså tillit er jo noe du må gjøre deg fortjent til, i hvert fall min tillit, må de gjøre seg fortjent til, de som får den, og den er også veldig skjør. Og litt av det vi har snakket om i det caset her, det er jo hvordan kan vi bidra med også at demokratiet styrkes med økt åpenhet, og der tenker jeg, der har pressen en veldig viktig rolle også. Kan du si litt om hvordan dere jobber i forhold til det, Tarjei, og litt tanker rundt det? Ja, det er jo en
en sånn bærende ideologi i min bransje at vi mener at mer åpenhet legger grunnen for mer tillit. Vi tror, for å bruke litt store ord, at det vi gjør, også når vi skriver kritiske artikler, kan bidra til at samfunnet fungerer bedre. Så hender det vi tror feil, sånn som alle andre gjør også, men det at vi har den vaktbikkjefunksjonen, det tror jeg er veldig nyttig. Det gode med det som skjedde i sommer, det var en wake-up call for journalister som hadde jobbet veldig lenge, når det kommer sånne sommervikarer og sier vi kikker en statsråd i kortene og ser hva som datt ut av skapet, ikke sant? Så øker hele bevisstheten i bransjen om de verktøyene. Så jeg håper nå får vi en ny giv og kan bruke den til å få verktøy som gir reelt mer tillit. Og så må vi bruke det smart da, og vi må ta i bruk presseetikken for alt den er verd, for å bruke de forsvarlige former. Vanligvis er vi ganske gode til det i den type saker, men ja, vi må jo jobbe med saken vi også. Veldig bra. Vi har jo også noe behov i offentlig sektor, David, rundt denne informasjonen. Både i kontroll, til kontrollfunksjon, men også i forhold til å gjøre våre prosesser bedre. Hva tenker du at offentlig sektor kan se som potensialet her? Ja, for det første så har vi jo ulike prosesser i dag som trenger eierskapsinformasjon. Både nevnt her kontrollformål og tilsyn, men også skatteberegningen. Vi har i Brønnøysundregistrene knyttet til foretaksregistre og stiftelse, blant annet også, og regnskap også. Og vi har reelle rettighetshavere, som et register som kommer ganske snart, som jo skal finne den personen som står bak et selskap og styrer det. Og her vil jo dette være nødvendig informasjon for å etablere de relasjonene fra selskapsstrukturen opp til personen som kontrollerer det, hvor man jo kan lage skjulte kjeder. Og det er også avhengig av å knyttes til internasjonal infrastruktur, for du kan opprette selskap i utlandet som du eier, som igjen eier i Norge for eksempel. Og så har vi ting som PEP-register, altså disse personene vi snakker om her, de er jo knyttet sammen i familiære forhold, som gjør at det holder ikke å undersøke den ene, du må også undersøke familieforholdene, og de registerne skal finnes etter EU-lovgivningen. Så det er en del, vi jobber nå med å kartlegge det offentlige sektors behov, sammen med Skatteetaten og Kartverket, for dette henger også sammen med eiendomsområdet, som også er et stort skjult felt. Men det jeg tror er at uavhengig av det offentliges behov, så trengs det noen ting, og det er blant annet dette sanntidsbildet. Det må vi ha. Det hjelper ikke å vite hvem det er som eier hva 31.12. Det har disse sakene vist veldig klart og tydelig. Og derfor så er det et fellesanliggende, om du er investor eller journalist eller offentlig, så er det et fellesanliggende at den informasjonen her har en kvalitet, og den kan bare komme fra de digitale fagsystemene. Aksjeboken. Veldig bra. Du har jo en tidligere karriere som finansminister, og det er jo også et aspekt her rundt bekjempelse av både arbeidslivs- og økonomisk kriminalitet. Hvordan ser du potensialet for det i en sånn konsept, Siv? Jeg mener det er kjempestort, jeg. Det er klart, nå er jo ikke min rolle egentlig å snakke på vegne av noen politikere, for det får de ta seg. Det er så deilig å kunne si det. Endelig. Ja, men det er nå en gang sånn, altså det ble vist til PEP-register. Jeg har vært en PEP, altså politisk eksponert person. Det byråkratiet som er rundt det, er for det første helt utrolig plagsomt for PEP-en. For du må fylle ut noen elleville skjemaer, side etter side etter side med informasjon, både om deg selv og nærstående og alt mulig sånn. Problemet er at du må ikke gjøre det bare én gang. Du må gjøre det om igjen og om igjen og om igjen, og det er ganske rart, fordi at når du først har levert inn den informasjonen, det handler jo om fortiden din, det handler jo ikke om nåtiden din. Så fortiden kan du jo ikke endre på. Men allikevel så må du da fylle ut det samme skjemaet til den samme banken hver gang de skal oppdatere informasjonen sin om deg. Så bare for
enkeltpersoner som er involvert i dette. Forferdelig byråkrati, men tenk hva det er av trøbbel for de myndighetene som skal rapportere, altså banker og finansinstitusjoner som har ansvar for compliance og regler, hvitvaskingsdirektiv og alt mulig sånn. Forferdelig greie. Og etter at man fikk disse direktivene, så har jo bankene måttet ansette et vell av folk for å håndtere compliance, og det er dyrt, og det er helt unødvendig, særlig med tanke på at hvis man får på plass et sånt PEP-register, som også kan være digitalt, så har du på en måte levert den informasjonen en gang, og den holder. Og det ville vært kraftig forenkling, så det ligger jo enorme besparelser, milliarder av kroner vil jeg tippe, på tvers av for myndighetene sin del, for finansinstitusjonene sin del, for pressen sin del, men også for investorer og selskaper. Når alt dette går sømløst og enkelt for seg, herre min hatt for en forenkling. Så, og ikke bare er det forenklende, men det skaper større innsikt, større gjennomsiktighet, større åpenhet, og med alt det så får man større trygghet for at ting blir rapportert riktig, at ting går riktig for seg. Og det tenker jeg for... ikke minst fra et samfunnsperspektiv, da, fra et myndighetsperspektiv, så burde det være... ja, det er på høy tid at det kommer, og når løsningen nå er utviklet, det er en desentralisert, enkel, praktisk løsning, så trenger man jo ikke å finne opp det hjulet på nytt. Da kan man rulle den ut, men det er altså en politisk oppgave å bestemme, så nå får disse politikerne gjøre jobben sin. Jeg så at Kari Elisabeth Kaski, som er sjefsforhandleren til SV, og... forhåpentligvis da skal lande budsjettet med regjeringen, var ganske på. Så vi får se hvor tøff hun er, og om hun ikke klarer å lande dette i løpet av høstens budsjettdragkamp. Jeg håper i hvert fall det. Det blir spennende å se. Du hadde en replikk, David. Ja, jeg vil bare understreke at det vi har laget og som har blitt demonstrert her, det er en, med bakgrunn et innovasjonsprosjekt som vi har hatt et samarbeid da med et par aktører. Og det er jo ikke noen beslutning om at denne løsningen skal rulles ut. Men det vi gjør er å vise et mulighetsrom, og hvor viktig den fagsystemintegrasjonen er. Mm. Så det er jo en rekke ting som må på plass nå over tid. Nå har vi demonstrert her at vi kan ivareta personvern. Det må vi demonstrere. Vi må ha en politisk beslutning rundt åpenhet. I hvilken grad skal dette være åpent? Da vil det være viktig med høringer og så videre om hva politikerne skal lande på der. Og vi må se på, som Tarjei var inne på, skal vi ha én løsning, skal vi ha flere løsninger? Er det offentliges behov annerledes enn det? Altså hvilken granularitet skal du ha på dataene til enhver tid? Så det er mange steg igjen, men det vi viser her, så er ganske tydelig, det er at nå har vi en skisse til et konsept som ikke nødvendigvis krever de store investeringene, og kan skape den på tvers søken også, som er ute etter her i tillegg til investors perspektiv og myndighetenes perspektiv. Absolutt, det er det som er så gøy å innovere. Da kan man få opp ønskelista, og hvis du skulle ha sendt oss to ønsker, Tarjei, for videre arbeid, hva ville det vært? Ja, punkt 1, når det gjelder personvern og jussen der. Ikke glem at utgangspunktet i dagens lovverk er at det er innsyn på personnivå i hvem som eier hvilke aksjer. Vi trenger ikke gjøre det så veldig komplisert, selv om jeg har lyst til å se flere selskaper på likt. Prinsippet om innsyn står veldig sterkt i dagens lovverk. Ikke problematiser det for mye i det videre løpet. Hold fast i det. Det er en tydelig beskjed fra lovgiver. Det andre er, ta med brukerne dere trenger. Dere ønsker skal anvende dette i samfunnsdebatten når dere gjør det. For hvis ikke, så jobber dere basert på antagelser, og det skjer mye innovasjon i vår bransje også. Og en del av de grepene som de unge nyutdannede kommer til å ta i bruk om 2 år, de har ikke tenkt på enda. Ja. Veldig bra. Veldig bra. Enn dine ønsker, sier til oss. Jeg ønsker jo at en sånn løsning raskt kommer opp og stå. Ja. Fordi ikke sant, nå har man vist at man kan bruke den, men nå er den jo basert på frivillighet. Så den demonstrasjonen vi fikk her, den fikk man demonstrert fordi aksjonærene lot seg demonstrere. Men det hjelper jo ikke at FXC som fagsystem kobler seg på Brønnøysund og gjør dette frivillig. Det hjelper bare i det øyeblikket det er et
pålegg om at alle fagsystemer, godkjente fagsystemer, må koble seg på og rapportere gjennom fagsystemet da, direkte til Brønnøysund, for da bare da får du reell sanntidsinformasjon om alle. Og da er det for det første like konkurranseforhold for alle investorer og selskaper, og du får den forenklende effekten som er så viktig. For igjen, som jeg begynte med å si, den innsikten som man trenger som investor i et selskap, eller potensiell investor i et selskap, den er helt avgjørende for om du stoler du nok på det selskapet til at du vil gi bort pengene dine, eller ikke. Mm. Får du avkastning, tror du at du får, det vet man selvfølgelig aldri, men jo mer du vet om det selskapet du har tenkt å investere i, jo tryggere blir du på at investeringen din er god. Absolutt, og økt konkurransekraft, det trenger vi. Det minte Riksrevisjonen også om i går, at perspektivmeldingen den, sier at vi blir færre næringsdrivende, relativt raskt. Mm. Det har kommet inn noen spørsmål til oss. Noe av det tror jeg teknikerne skal få lov til å svare ut på bakrommet. Med hva bidrar blokkjeden med i løsningen. Den tror jeg gir over til de, hvis ikke en av dere har veldig lyst til å ta den. Og så er det et annet spørsmål. Hei, vil det være frivillig å oppdatere aksjeeierboken? Hvis ja, vil enkelte selskaper ha insentiver til å ikke oppdatere eierskap i registrene? Den kan kanskje du svare ut, David. Ja, det var referert til en forskrift, 46 år gammel forskrift, hvor det står at du skal, alle har rett på å se aksjeboken, og den skal ligge tilgjengelig på hovedkontoret, er vel ordlyden. Og i dag så er det også, så vidt jeg har sett av VPS, da, som fører aksjeeierbok for de børsnoterte, så er det en liten sånn diskusjon om det, for eksempel inkludere historikken og så videre. Det er jo noe som blokkjeden her kan bidra til, at all historikken kan være tilgjengelig også. Så det er bare en litt til det andre spørsmålet. Mm. Men... Og hva var det noe spørsmål igjen? Det er, hvis det er så frivillig, vil ja. Noen da la være? Det må ikke, altså jeg tror det må være krav, akkurat som det er med lønn og med regnskap og med reelle rettighetshavere, altså rundt hvitvasking, det må være krav om at det skal være oppdatert og ført i en elektronisk aksjeeierbok. Men det, ja. Ja, og det tror jeg også har vært nevnt av Kaski i den debatten, som, eller artiklene som vi har sett. Absolutt, det er en viktig forutsetning vi har satt i vår ønskeliste i hvert fall, at hvis vi skal få til gode løsninger, så må det kravet være der. Så er det egentlig en til deg, Tarjei. Hvor enkelt er det for en stresset journalist å gjøre oppslag en time eller to før deadline? Får man lett full oversikt, eller er det slik at man lett kan trå feil? Altså, per i dag, det vil kunne bli annerledes her, men per i dag... Så må jeg jo henvende meg til selskapet, og det tar kort eller lang tid. Jeg aner ikke om jeg får det før deadline. Heldigvis så jobber jeg ofte med undersøkende journalistikk som kan ta uker og måneder i stedet for to timers deadliner. Men vi har jo ikke verktøy i dag som sikrer at hvis det er to timer til deadline, så vil du være sikker på at du vet det. Og noen av disse her har så mange aksjonærer at de tar penger for å utlevere fullstendig aksjonærbok også. Så da er det jo forskjellsbehandling med fattige og rike redaksjoner og frilansere og fast ansatte som får sjefen til å betale. Så forbedringspotensialet er stort. Her i dag altså ingen garanti. I en fremtidig løsning som vi har fått demonstrert nå, så vil jeg jo kunne gjøre det på enkelt oppslag. Men jeg vil ikke... med det jeg har sett foreløpig, kunne spore en person på tvers. For jeg vet ikke hvilke selskaper jeg skal sjekke, og jeg rekker ikke å sjekke 400 000 selskaper. Bare en liten kommentar der. Demonstrasjon her viser selskapet, men løsningen kan tilrettelegges for den på tvers. Nettopp, så jeg kan finne den Putin-vennen på tvers av alle selskaper. Ja, hvis jeg kommer dit, så blir jeg veldig fornøyd. Da hjelper det. Da kan vi også bidra til å ta ned stressnivået hos en hel bransje. Ja, det er jo kjempefint. Ja. Veldig bra. Stress er ikke bra for noen. Et annet spørsmål, det er jo hvordan konseptet kommer
Hvordan konseptuelt, står det, kommer Oslo Børs og VPS inn i den presenterte løsningen? Og det, Sverre, tror jeg sa det, han tok et lite forbehold at dette gjelder kun unoterte aksjer, og det vil si de som ikke er på Oslo Børs i dag. Jeg kan, det er jo en ganske stor forskjell mellom de noterte og de unoterte. Det er en stor flora av unoterte. Det er relativt liten hyppighet på endringer, kontra de få på Oslo Børs som har veldig hyppige endringer. Men dette har jo Euronext fullstendig oversikt over, men de har muligens ikke systemen i dag for å gjøre det så lett tilgjengelig som vi ønsker. Men vi har fokusert på de unoterte og vist mulighetene der, og så får det være litt opp til liksom beslutningsveien videre om det er ønskelig å samle de noterte og unoterte i en og samme løsning. Mm. Men vi imøteser en dialog hvor i hvert fall, må i hvert fall gjelde de samme kravene, og såpass tilsvarende løsninger at det ikke gjør det vanskelig for de som skal grave i hvert fall. Mm. Og så får vi se om det er hensiktsmessig å lage fellesløsninger. Det må andre beslutte. Ja, og vi snakket jo litt før sesjonen her rundt kommunalsektor sitt behov også. Sikkert flere av dere som sitter og har frivillige verv som kommunestyrerepresentanter. Det er ganske mange unoterte selskaper som man da må ha kontroll over eierskapsforholdene i. Og det er jo litt av grunnen til at vi valgte dette konseptet også, å se på okay, hvordan kan vi bidra for hele landet på sikt eventuelt, og gjøre det enklere. Og det er jo viktig for lokale journalistene, Tarjei, det snakket vi litt om. Det vil være gull. Det har vært en del eksempler på saker hvor ikke bare lokale folkevalgte, men også mennesker som sitter som kommunedirektører, jobber med offentlig innkjøp og sånn, har habilitetskonflikter som er viktige for lokalaviser å skrive om. Og dette er komplisert for en liten lokal redaksjon å trenge inn i. Dette vil kunne gjøre det lettere. Så det er, for lokaldemokratiene så ser vi konturen av noe som kan bedre ting. Det er bra. Og for ordførerne rundt i hele landet også, som trenger det. Det som, skal jeg bare dobbeltsjekke, det var en kommentar at pressen er invitert inn. For 5 år siden kom det en kommentar på, så det er, der i hvert fall får dere invitasjonen en gang til. Så det er jo bra. Det var også en kommentar rundt ønske om investering i selskapet ditt, Jon. Så det er mange som ser potensialet i denne løsningen. Da har det egentlig ikke kommet inn noen flere spørsmål, så jeg vil bare gjerne takke for at dere kom hit og ville være med oss, og takk for oppmøtet i salen. Så håper jeg dere ble litt klokere på mulighetsrommet med rundt sanntidsinformasjon. Og her kommer det noen flere opp på scenen, så det er bra. Så da får vi bare si takk til hele gjengen, og ha en fin dag. Ja, og på vegne av komiteen så vil vi si at denne ideen med å ta et tidsaktuelt tema, den slo virkelig an, og vi kommer jo til å følge dette, så får vi ha en dialog om vi ikke skal få en oppdatering til neste år her på Nokios. Det var veldig, veldig spennende. Og som takk i år så gir Nokios et bidrag til å holde kurs og bygge opp den digitale kompetansen blant eldre i Ukraina. Så det, med det så ønsker vi å takke dere, og til dere som sitter i salen nå så er det lunsj, og deretter så kommer vi til å få noen utstillerseminarer før vi møtes her igjen til avslutningsplenum senere i dag. Tusen takk for oss! Thank you.